Det er så sykt rask jogg, den kjørte på meg. Nei. Jeg hopper en hel bokstav, ikke sant? Og da bare, pow! Nei, det setter ikke noe ut. Bare for denne bøyde seg den shrouden, den jo ikke akkurat... I'm proud of my hello. Hvorfor er du utålmodig? I så tidlig så vet jeg at vi har mye fart å gå på, da, så det betyr jo bare kraftigere diode, det. Ja. Da får vi vite om vi har mistet steps, for nå går den over på den D-en som vi... I stedet så startet den et annet sted, faktisk. Ja, for andre strekker. Ja. Da får vi en indikator på repeatability her, da. Oi, jeg ser faktisk to...